The kingdom of God. Kongadømme Guds. Stendur Guds rúgi. Nei, til kongadømme. Kingdom. Det var en kong. Og rúgi kan være demokratisk, det hava en køysara, allerhelst, varst du. Men en kongadømme, det var en kong, til det som vi hava. Og en kongur, det en monarkur. Mon nå til øyn, ark, ARCH, til en tintur, til å si til øyn, som stinker seg bort ur som rævur. Bare øyn. Og han konkurren til okkom til Kristus, han rævur, og han hever vi profetens søgnen i Gamla testamentet og apostlens søgnen i Nya testamentet, gjev vi okkur anna bók som heiter Halga Biblian, og til år hansara, til lov hansara, til vilje hansara, og til brøytist ångantøy. Nu halda det, nu nudja tøyer, nu dørbors av til gamlu som var så uihaldssom, konservativ, uihaldssom. Og nu brøytast tøyner, nu nytt folk kom i løgting, nudje prestar, og det brøyt undan omvåkner, nu for alt at li, nu får vi et frøyhøyd fra den gamla som bant okkon. Det kristendommen rådde. Tid om det. Men det stadigvæk en absolutt sannløyge til. Tid halda til at det kunne ender oppfinne alt, og det ikke som øyder avgjør sannløyge, jo det en avgjør sannløyge. Og det jo avgjør først mørk, hva du ratt, og hva du forkjært, hva du godt, og hva du ilt. Her avgjør mørk, som god har sett. Problemet til at de trykker slett ikke av god. De trykker på darwinisme og menning, og til da troen satans likum til verre, men vi kristnu hava fastan grunnvødla stand og vi vita, så ta i tåse, ta i prætike og tåse, så det ikke min mening om tingene, til Guds mening om tingene. Du vet alltid at jeg har rett, og det som sier. Og så du rett ikke, det ikke flest, rett ikke flest. Var det Kari P. som sagt det? At han har rett, flest rett, og rett flest, nei, det det ikke. Sannløsningen ikke brøyter til at alle halda noe et annet. Nei, sannløsningen den samme, til konkurren, til monarskeren, som avgjør hva det rett. Konkurren Kristus, og i bók hans, Halga Biblian. Her det, til her og vi suttja. Han skaparen, god, vi tror han god, feiren, sonen, halvtjante. God ein god, men trutjer. Og i goddømmen trutjer. Trutjer personer, men ein god. Lukka som du trutjer parster, men ein personer. Du skapt Guds mynd. Andesvale lika, men ein to. Lukka løs god, feiren, sonen, halvtjanten, men ein god. Ikke trutjer god der. Ja. Han skapt, og han skapt tingene vi en av som sammenheng og en av seg funksjon, av seg atlan. Mæveren hetta, konan hetta, og det til at fjölgast og nørast, og til at øya avkom så at mannkynne kan standa vi. Så at mannkynne kan standa vi, og ikke dodge ut. Til atlan vesen her. Det ikke til skorstøyns røynsarøy av tøy med mannen. Det kan si det. Det ikke noe. Det kjenska, det kallas kjenska, det kallas synd, det kallas sodom og synd.
hervelig sint, som Herren gjør det seg, sendte tor anglar fyrir sin nyrakt hitjund av vær så, og da han sa at det vær så, da dømte han tor steiner, Sodom og Gomorra. Og han sette tor steiner fram, som et fyredøme, an example, stendur enske King James, fyrir teg som søtten i tøyne for å liva av godlige. Og til stendur, Jesus sier det til Lukas, at det er en menneskesson som rett og skulle være ønske det er Sodom og Gomorra. Sodom og Gomorra, så jeg sier bare Gomorren tid, som halda til at det kunne brøyta opp på alt, og at kyn kan være flautande, og mer kan halda seg ved en kone, mer kan brøyta seg til kone. Og omvendt. Nei. Tider av sonnen ser det omvendt. Tider omvendt til at trykva Satan. Om du så sitter i en babsasel eller i en kyrkjo, tider vittløyd av Satan, mer vittløyd det ikke. Det kommer standa det kunne møte så langt som jeg har andat rått. Så langt som jeg får i tåsa. Det kommer standa det kunne møte og sier det kunne være spikaprofeter. Om du sitter og tenker hver de så er du. Spela eldstar. Ja, det eldstar nekastan, så det eldstar under satanskirkju. Her som tid var 12, der som falsk fylgje til kun. Her kom løyen nyretter. Så jeg vil bare si vend den si om bytte. Vend den si om bytte. Amen.